den tiden så var jo Danmark et pornoland. Det, ja, stemmer det, det husker jeg jævlig godt, men det var det helt i min på måte, ungdomstid ja. Også. Pornobladet fra Danmark var jo liksom valutaen. Jeg skrev en bok ja, med Arne Rignes som kom ut i fjor, han ble tiltalt i en sånn sak som heter å selge nakenkulturblader. Det var i 1946, han solgte danske og svenske nakenkulturblader, altså pornoblad. Mm-hmm. Det var forbudt i Norge, men lov i Sverige og Danmark. Så vi kom til Danmark. Vi hadde ikke kjøpt danske pornoblad, men vi gikk forbi en kino. Det var en sånn flerkinobygge i Aalborg med dagkino, og der var det pornofilm. Yes. Så vi tenkte vi dra på pornofilm. Vi hadde sett litt pornofilm i Norge på sånn smalfilm og sånne kamerater og sånn, ja. Men ikke noe særlig. Så vi dro på pornofilm, og der var det faktisk ganske mye folk. Det var på dagen. Det var mange amerikanske marinegaster der, for det var et amerikansk marineskip som lå i Aalborg akkurat da. Det var det. Altså soldater altså i 20-årene, og de hadde svart drakt, så vi var inne på kinoen, og så satt det masse folk i svarte dresser og svarte uniformer, og noen av de var jo svarte, altså som jeg kaller negre, ja. Så det var rart å sitte i en sal hvor det satt mange med svarte klær. Det var mange flere som var der enn vi så, for de så ikke så tydelig. Mm. Men i hvert fall, det var på dagtid, og det var en forfilm, husker jeg. Hvor det var en forfilm om Romerike og Romerikes siste tider og siste dager. Det var en sånn dekadent film om Romerike hvor de hadde masse orger og lå og spiste og spydde druer og lammekjøtt, og så lå de og hekka og hadde seg masse sånne romere i sånne gangbangs der. Det var forfilmen. Ja, intrikat plott da. Ja, men så begynte filmen, og den var helt forferdelig. Det handlet om et sånn harem i Midtøsten. Mm. Det var helt jævlig, så vi gikk faktisk etter 5 minutter, ja, Lars. Altså, filmen var helt jævlig. Altså, det var et eller annet med at det var noe harem, og det var Midtøsten, og noen horer som satt i noen celler. Det var helt motbydelig. Altså. Sånn SM, liksom, veldig brutalt. Vi vet ikke, men vi var 15 og 16 år, ja. Og vi gikk fra en pornofilm etter 5 minutter. Og så lukta det der inne og sånt, og så var det sånn, hva sånn var det å være inne i salen? Det var litt som Gubert, for det var jo en sal hvor det satt noen der onanerte, og det så vi. Ja. Noen eldre mannfolk, eller til og med de amerikanske soldatene også, for de hadde kanskje aldri vært på en pornofilm, men det var en helt vanlig kinosal. Det var ikke noe sånn der shady sånn sett, det var en helt vanlig filmsal, kinosal, og det var på dagtid. Ja. Men det var sommeren, vet du, så det var overraskende mange som var på kino, for det var jo mange som hadde ferie sikkert, og de marinegastene, jeg tipper det var kanskje 50 amerikanske soldater der. Mm. Så vi gikk jo forbi kino, hadde ikke tenkt å dra det, men vi så at det sto mange med sånn marinegastuniform der, så derfor ble vi fanget oppmerksomheten av å se hva det var. Mm. Og det var jo et flerkinobygg. Og da det å gå på kino på dagen var eksotisk. Vi hadde gått på kino på dagen på Saga Kino. Bare det å gå på kino på dagen var eksotisk for oss. Men det var en stor skuffelse, og helt, det første og siste gang jeg var på pornofilm var jeg 16 år, og det var helt motbydelig. Altså, det var skikkelig skuffelse, altså.